du føler deg bra nå? Har du ikke vært helt i form? Jeg føler meg litt kvalm og litt svimmel, men det er jo bedre det enn at det verker da. Behovet for helse- og omsorgstjenester øker, og dette vil gi nye utfordringer for helsevesenet. Agder Living Lab er et samarbeid mellom Grimstad kommune og Universitetet i Agder, og er det første prosjektet som har fått i oppdrag å teste ut teknologiske løsninger som er på vei inn i helsetjenestene. Vi er ikke nok helsepersonell til å ivareta alle de behovene som kommer og alle de innbyggerne som trenger oss i framtiden. Så vi må løse det på andre måter, og vi tenker at å ta i bruk teknologi er en måte å løse noen av utfordringene på. Det vil si at både innbyggerne må lære å ta imot helsetjenester på en annen måte. Helsepersonell må lære å utføre helsehjelpen på en annen måte. Teknologi kan gi løsninger, men dette kan også gi nye utfordringer. Agder Living Lab har brukeren i sentrum når ny teknologi testes ut. Vi må jobbe annerledes, sånn at vi må også teste ut hvordan skal vi jobbe med disse dibeduttene som kommer, for det kommer mange. De kommer i alle varianter. Vi har GPS-er, vi har andre måter å jobbe på, som hjemmebesøk på video. Er det såpass at du da klarer å bevege deg utenfor for mye vondt? Videosamtaler kan bli en erstatning for eller supplement til hjemmebesøk. Vår testperson håndterer teknologien, men tror en del andre vil få utfordringer. Jeg synes det var veldig interessant, og jeg synes det var lett. Men jeg tror kanskje at det kunne være en utfordring for eksempel for kona mi som har telefonskrekk. Hun tør ikke bruke telefonen for når hun er redd for det skal, eller data eller internett eller alt der, det er helt sånn. Så for noen kan det være kanskje litt utfordrende, men jeg synes det var veldig greit og lett. Vi som tjeneste må jo også kartlegge hvilke brukere dette kan passe for. De må jo kunne nettbrett, telefon, eller i hvert fall kunne tilegne seg det og lære det. At vi må kartlegge litt på forhånd. De smertestillende du tar, nå sier du at du tar de på natta. Hvordan er det på dagen? Det er litt rart og første gangen å gjøre en samtale, en sykepleieroppfølging på kamera. Men det fordrer jo at vi har hatt en kartleggingssamtale, vi har blitt litt kjent. Jeg har sett at dette her er noe som kan passe for brukeren. Da synes jeg det er veldig gøy. Universitetet i Agder er vitenskapelig partner i prosjektet. Vi bruker teknisk kompetanse i teknisk test, og så bruker velighetskompetanse i labtest, og samme kompetanse i feltet, test i feltet, og litt i drift. Kanskje viktigste er deltakelse, hvordan kan vi involvere sluttbrukere og alle interessenter. Så vi skal kartlegge behov fra sluttbrukere og gå videre. Hva eksisterer i markedet? Hvis hva eksisterer passer for behov som ble kartlagt, og hvis ikke, hvordan kan vi samarbeide med selskaper for å utvikle passende løsninger. Ofte så setter vi kanskje teknologien i sentrum, men vi har ønsket å snu på det, for vi ønsker at det skal være brukerne som er med og forteller hvordan teknologien skal virke. Ha det bra. Ha det. Ha det.